Eksplosjon og sabotasje. Allerede rett etter ulykken tenkte nok mange i den retningen, også mange av de overlevende. Samtlige ble avhørt av politiet. Dokument 2 har hatt tilgang på alle politiavhørene. Men i strid med vanlig praksis ble så godt som alle avhør gjort uten at den som forklarer seg signerte på avhørsdokumentet. Oftest finner vi bare polititjenestemannens signatur. En mulig sabotasje mot Kielland ble aldri selvstendig etterforsket av politi eller påtalemyndighet. Disse avhørene ble nemlig gjort for havarikommisjon. Men ville ikke en eksplosjon ha blitt avslørt gjennom havarikommisjonens arbeid? I så måte er det interessant å lese en kanskje lite kjent setning på side 11 i kommisjonens rapport. Her sier kommisjonen rett ut at den ikke har sett på muligheten for en eksplosjon. Årsak er at enhver tidsramme da ville ha blitt overskredet. Kommisjonen sier altså med andre ord at det ikke var tid til å undersøke om Kielland ble senket på grunn av en eksplosjon. Tretthetsbruddet kom som en forklaring kort tid etter ulykken. Og ser vi gjennom det materialet og de bildene kommisjonen valgte å ta med i sin rapport, er det ingen spor som peker direkte mot en eksplosjon. Men i en annen rapport finnes det bilder av stag som har andre skader enn de kommisjonen presenterer. Det er snakk om stag D4, altså et stag som lå over staget med tretthetsbrudd. Bildene herfra har ikke vært lagt fram for offentligheten. Bruddene i stag D4 ser helt annerledes ut enn de øvrige, som er rene og nærmest rett avkappet. D4-staget er både bøyd og vridd på en måte som er typisk ved eksplosjoner i lukkede rør. Sprengingsekspertise dokument 2 har snakket med gir uttrykk for nettopp dette. Men fordi det er snakk om Alexander Kielland, er ingen villig til å komme med noen offentlig vurdering. Bildene vi nå ser er hentet fra en rapport som Statoil gjorde etter ulykken. Hvem som skulle ha bildene? Jo, havarikommisjonen. Men bildene ble utelatt fra den offisielle rapporten. Skal jeg prøve å svare, så må det jo bli det at man ikke ønsket at disse skulle komme frem i rapporten. At man ikke ønsket at disse funnene skulle offentliggjøres. Faktisk at man unndro de av en eller annen grunn for offentligheten. Fordi at indisiene, jeg vil kalle det dette for indiser, var da så sterke at her kunne for eksempel andre fagfolk ha kommet på andre tanker. Etter ulykken ble prøver av stålet fra Alexander Kielland sendt til Sintef i Trondheim. Her fant man ingen spor etter eksplosjon. Ikke så merkelig kanskje, for prøver fra det aktuelle området i stag D4 ble etter det vi kjenner til aldri sendt til Sintef. Det stålet havnet her, i smelteovnen. Ut fra de prøvene Sintef satt med, kunne de dermed trygt slå fast at det var snakk om et tretthetsbrudd. Da stagene ble hentet opp igjen fra dypet, ble alle delene funnet. Det lot seg også gjøre å få delene til å passe sammen igjen. Men med ett unntak. For dette var ikke mulig med delene fra D4-staget. Her manglet det også biter, noe som er naturlig ved en eksplosjon. 15 års studier av Alexander Kielland-havariet har overbevist Ole Østlund om at det var en eksplosjon i D4-staget som fikk staget med sprekken lenger ned til å ryke. En personlig opplevelse styrket han også i troen på dette. Under en befaring på den havarerte riggen ba han om å få se plattformen fra sjøen i båt.
Når båten kommer bort til D4-staget, får han øye på et sirkel rundt hull i staget. Dette hullet også beskrevet i en rapport av de dykkerne som var nede rett etter havariet. Forklaringen Østlund fikk fra havarikommisjonen at dette hullet ble tatt for et rent praktisk formål. Skal man da plassere en ladning innvendig et stag, så må man jo sannsynligvis ha en av forbindelse ut av staget til en utløsemekanisme. Altså enten da til en radiomottaker eller til en klokke. Så et hull til å plassere ledning gjennom, klokka kan jo være festet med magnet, så, men en eller annen et hull for å få kommunikasjon ned til ladningen, det trenger man jo. Spør du meg om min oppfatning i dag, så mener jeg at det hullet vi her snakker om, var nettopp laget i det hensikten. Å utfordre den offisielle sannheten i Kielland-saken har kostet. Ole Østlund har stått i mangt et forum og snakket, og blitt trodd. Men få med makt til å gjøre noe har engasjert seg.